Så går jeg gjennom de testene som har med tid å gjøre. Og du bør kjøre de testene I Edge og ikke Google Chrome, fordi du vil ikke få resultatene hvis du ikke bruker Edge akkurat nå. Første av testene handler om tid. Hva slags metoder brukte han Galilei når han skulle måle tid? Han sang og brukte sine egne pulsslag. Tid kan oppleves veldig forskjellig, riktig. Mange sekunder det en time. 60 ganger 60 blir 3600. Eksempler på ting man har målt tid med I hundrevis av år solure, årstidene, primstaven, timeglass. Månen går rundt jorda på ganske nøyaktig 29,5 døgn. Hva I naturen og universet det som forteller oss hvor lang tid et år Det den tida det tar for jorda å gå en runde rundt sola. Hva det vi måler når vi måler pulsen? Det hvor mange slag hjertet slår på ett minutt. Men her kommer nok ikke på prøven. Den som ler sist, ler best. Tid penger. Tiden leger alle sår. Hver ting til sin tid. Den skal være der. Den tiden sorg. Man skal smi mens hjernen varmt. Ingen kjenner dagen før sola har gått ned. Når sola går ned I vest, arbeider den late mest. Hvorfor legger vi til en dag I året hvert fjerde år? Det fordi et år 365 og litt mer, 365 og et fjerdedels døgn. Altså 365,25 døgn. Så for å rette opp det her, så legger vi til en dag hvert fjerde år. Legg til en ekstra dag I februar, så vi får 29 dager I februar. Så den som riktig, fordi et år egentlig 365,25 døgn. Hvilke av disse årene har vært eller vil bli skuddår? Alle år som kan deles på fire skuddår, så det blir 2012. Og 2024. Da gikk det bra.